Da vi kommet til det aller siste kapitlet, og det vi skal gjøre i denne videoen her, vi skal teste nettbutikken, og så skal vi fjerne alle feil vi eventuelt måtte komme over. Og la oss late som vi en kunde nå, komme inn på siden, ok, kunden ser med en gang, yes, det var det produktet jeg ville ha. Så han går inn på det, så ser han, ja, det er 20 på lager, fantastisk, legg til i handlekurv. Og så kommer vi inn på denne siden her. Og her møter vi på det første, på en måte, problemet. Og det er at denne siden her, den er litt sånn liten. Vi trenger ikke å se kategorier når vi er i handlekurven, og vi trenger ikke å se dette søkefeltet. Så hvordan fikser vi dette problemet? Jo, da må vi inn på siden som heter handlekurv, kontrollpanel, sider, alle sider. Og så må vi gå inn på innstillingene til den siden. Rediger. Og så må vi gå da på det som heter maldokument. Og her ser du det står standardmal. Vi er nødt til å velge full bredde, full width. Oppdater. Og når den er blitt oppdatert, så går vi tilbake til handlekurven. Oppdaterer denne siden. Følg med hvordan den ser ut nå. Mye bedre. Produkt, produkt, pris, antall, total, brukt rabattkode. Det har ikke vi logget til for øyeblikket, så den kan ikke vi bruke. Oppdatere, fortsette, den er mye penere. Ok, fastpris 90, for dette var et mediumprodukt. Ok, inkludert moms, det er dette. Fint, fortsett til kassen. Ok, da vi i kassen. Veldig flott. Alt ser riktig ut, send ordre. Nydelig. Ok, så det var den eneste feil for øyeblikket som jeg kan se. Resten er så å si perfekt. Ok, la oss gjøre en bestilling da. Butikk, nei, handlekurv, nå må vi inn i handlekurven igjen, yes, det er dette produktet jeg vil ha faktisk to av det, ok, oppdater, fortsett til kassen, ok, alt dette er lagt inn, fint, fast pris, jeg har lyst til å motta e-faktura, jeg trykker send ordre, ok, hva skjer da, må vi vente til ordren blir sendt, og da skal kunden bli automatisk ført videre til denne siden her. Ordre mottatt, takk. Vi har mottatt ordren din. Den ser du der, total, kundedetaljer, fakturadresse, fraktadresse. Alt ser perfekt ut. Flott, da vet kunden, yes, da er jeg ferdig, da har jeg gjort mitt. Og i neste video, da skal vi se på hva som skjer på baksiden i systemet når vi har mottatt denne ordren. Vi ses der.